God morgen og velkommen til Sjømannskirken I Pattaya. I denne videoen vil vi vise dere litt hva som skjer her på 17. mai og ikke minst toget selvfølgelig. Så sitt rolig og nyt denne flotte dagen. Takk. Så vi starter med frokost. Klokken 11 cirka så skal vi ha en kort gudstjeneste. Og så skal vi begynne å gå I toga. Da kan alle voksne forberede seg på at der bør vi være med alle sammen. Godt over 300 mennesker nå. Og det utrolig. Fantastisk gøy! Og ikke minst så synes jeg det veldig hyggelig at veldig mange av gutta har tatt med seg damene sine. Det synes jeg veldig hyggelig. Våre nye landsmenn. Landskvinner hovedsaker. Ja, fortjener en applaus for det. Veldig hyggelig. Vi skal ha en enkel liten gudstjeneste hvor vi skal synge noen av de sangene som hjemme på oss. Ja, vi elsker dette landet, det stige frem. Furet ferdigt over vannet med... Det vel vanlig at vi står på 17. mai-sangen på denne. Jeg elsker, elsker deg og tenker. På vår far og mor På den sagana som sänker Drömmer på vår jord På den sagana som sänker Sänker drömmer på vår jord Da har vi kommet frem til dagens store høydepunkt, som selvfølgelig toget.
Vår dekning av dagen på Sjømannskirka slutter her. Takk for at dere så, og dere kan se andre videoer på jumpingpeople.com. Takk skal dere ha.